Hei, hei tid, så det atter her vi har nødgjent parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, og eisne Ronny Petersson, som eisne hjelper til ved det tekniske, og så det Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal, det nesten sier seg kjalt, det en spørning om hva ligger av Gjerstam tjåken beint nå. Og du får jeg spyrja Paul hva ligger hånden av Gjersta nå. Ja, det var framför mig att det är som ett läs om Josef och i första Mosebok 41. Da jeg far og drømte den da drømmen, og jeg skal ikke fære inn ut til hva han drømte, men så da Josef var spurt om, som skriver stentor, da sendte far og på etter Josef. Det var 14 og i første Mosebok 41. Og da skund av seg og fikk han ut ur fengehusen, da han så heier lett reka seg og skift klæger, stod han framfor far. Far sier nu Josef, jeg har haft en drøm, og ingen som kan tøye han. Men jeg har hørt om det, første som to høyrer og en drøm, kan du tøye han. Josef svarer i faro, det stender ikke til moin, God skal djeva og svær som spår faro etno. Og så forteller faro Josef drømmen. Og så sier han noen om tøyensene. Men det ikke han som sier det, men det han til Herren, som gjever honom kunnleik om hva han nå som for å hente kommende tøy. Og i samband med enda drømmene, tøy Herren vil at faro skal oppleve at hente maten, for at hans nere med avren, hans øyne med avren, Josef, skulle komme fram med at, og hans rydsa. Og jeg undrast om da vi hans syndaleg, hvordan avskjølsøkjen han og hvordan rævligere han Lykka mye hva løyker han, så løyder han alle tøyene fullt og fast da, at Herren fer at djeva seg svære til han som kongen spyrer. Ja, det en fascinerende søvann om Josef. Og akkurat at det her som du sier, det et her sinnaleie som så, jeg vet ikke, man må nesten si imponerende, ja. Så nekve av åkken hadde nok givet opp lengt åren han kom nægra leie her. Og i åttalene, og eisne hilde til at nå var vi i uladen til åkken sjølve, at god er slept åkken. Da i omstående ble så ringer som det ble som heter Josef, ja. Ja, han kommer jo fra fenghus inn for far, og han ble vaskast og pintast, og han kan stå fram, så han vil ikke se så testblir ut. Nei. Og så tar jeg til Josh, så kommer han, men han akkurat den samme personen, og i fenghus noen, og eisen inni her som han var kled av fire, jeg ville hava kon og påtefar. Og hun lei, hun sier noe likt, og på originalen, og tøyfarende fenghus. Men det som så øyne undrer meg til at det omgatt til den forsvære han ikke av det som hendte. Omgatt til sier han til at det var øvrigt. Nei. Og han måtte vite bedre. Nei, slett ikke. Nei, men det er virkelig imponerende, det må man si. Da man kjenner søvn om han. Ja. Alla veien i jøkkenen. Så det altså, det begynner jo her vi brører noen kjønnen der. Han kommer sækleiser til der, og gleder seg å hitte badjene her. Men det her var ikke hoen. Det her er bare drepa han i verleggen, men den ene badjen han fikk så ta seg derfra til ropen. Da man opplever at være bare til dem som var misskilt, ja. Et eller lagt rundt et eller annet som du slett ikke vil huske om. Ja. Så har vi tog til ordentlig for en ny ved nakken. Ja. Og det også naturligt. Ja. Men det tidses mer som Josef,
Han hever det her i alla tøyene, det samband vi har han, altså. På en så avmättaliga till talande hårt, alltså. Ikke det at han reipar vi, at Arna vi på herren i et loksvaret, ja. Men det er her. Ja. Och i tar omstaven, alltså harska till tar omstav som är runt om han. Och allt är han vi larsene. Och just det tar fänkarna som han var samman vid skottkärn och bäkarna. Tar vi sett fast där till far och tomt i att inte akkurat kostar att vara kvart han över vet inte. Och så drömmer där bajer. Och andra han drömmer sin dom och han drömmer sina lockor framåter och det är så att här händer att ingen kan toja far och drömmen och han är skånskare att så kanske någon. Så säger han att nu må jag minna om sent mojna. Toj och i fängelsen och var en hebreer, en unge dranker, ett unge mäver som tog till drömmarna tjocken och det gick ut akkurat som man säger. Och tar det, oj. Påvera till Josef. Ta väl lötan här då. Ta lötan här då. Men Aren, så sa det att jag fängde vaktaren. Ett att han som hejer detta. Abraham som fängde oss någon. Han löjt honom allt upp jämte på en av vägen alltså. Så han sa att han var äkta av alltså. Och Potifar och i husen så ser han löjt fullt och helt av han. Ja. Jeg husker meg et, Paul, til at vi synes ikke så øyne nekv til hans personlige liv, altså sammen vi herren henne. Men vi synes at god djever henne til de som første dreimene der. Ja. Ta jo kjalt mamman og pappen blir over nå. Og så er det her til at han får evnene at tøye dreimene der. Og han får det så kvarst, altså ta i tørver at det, ja. Og jeg husker om samme lukten vi tøyene som vi liv i. Hver vi har jo hele andan tjåken og jokken og vi jokken. Og her vi et konstant samfunn vi herrene. Men han levde jo en helt tøy. Så tja okken det andan som sørger fire samband i alle tøyene. Ja. Helt vi løyka. Og om vet ikke vi akkurat sannsån akkurat det bilder långt vid antan så ger han det lika väl va det tas med ja så han ber för jag kommer så för inte kan sägas och han som han ber till som ransäkar görstne han var ett kvar så han antan ser och så ser han det jag vill jag gå spira han för om höjde alltså ötlon går spad lika ja inte har fram om en annan men kvart det som ger att en fram om och en annan ett av flöjre förfätris ner. Jag ofta också att självs det är på en måte ett landamål allt. På en måte men det hever eisne näka vi Guds kall gjera. Ja. Och eisne vi Guds utväljningar gjera. Ta också inte om frälsarna som sållasne. Men jag husker mer til at Gud som hever skapt likame som vi jo i, ja. Og alt fungerer, alt likame spiller sammen, ja. For nerva tagg som fær samband at vi hadde, og alt var største. Og han brukar jo ta myndene og på okkon som tryggvande, at vi likam Kristus, ja. Og sjølvande planlegger han eisen etter tog. Og likam Kristus har jo vært lykka fra fyrsta kvitsundeie, at han opprastna, og han jo, og vi vet ikke hvordan lenge han skal likam være å gjøre det, det er inntil han kommer atter og teker samkommenheim, ja. Ja. Men inntil ta, så vi, han Korinthbrevet tåser han ikke om at vi limer kvars annars, og vi limer kvar for seg, og det vil så si at han omsorgen for hver enkelt og limer, men han omsorgen for til at vi fungerer i heltene, så løsne at det eit likame. Ja. Den første beinleis inn i det som
som jag kunde också med att börja vid, men jag vill inte börja vid. Så jag följde att jag måste säga till Aren. Så jag att akkurat tjunale är ju mynd av Kristus i samkommen, ja. Ja, just, ja. Og da jeg vil så lese om det, hvordan det er en mynd av tog, så at han. Og tog for en sånn fra fire med år, og helte seg til konsyn, og det er bare 8,5. Og så sier han på den veien at dette er Kristus og samkomne også om. Tog han som er vår fer fra, ja. Ja. Og at det er så et veldig landarmal vi tjunnalen og sjalvån, altså, det har vi også også om jeg. Tog at på en måte, hvis jeg tar et pura bant fram, som fungerer tjunnaband i 8 at jeg blant mye pøyta. Altså at han har, jeg har nekva meninger om hvordan det burde være, men det er ikke akkurat som jeg vil. Det er jo en kona som er mynd av øtlån og spøttnån og i heimen. Så han er mynden av samkomne. Og vi er mynd av Kristus. Ja, det er. Og samkomne av Kristus er han undergivet og i øtlåna, så skulle det være til og i øtlån, altså i fjokkene. Og det du nevner at vi er en løndarmal, altså. Det finns det større løndarmal enn hatt. Nei, det. Altså, nu du tar om at det så også er om einleggene som vi suttjer i Efesusbrevene. Ja. Og vi tar, jeg har til suttjer høvesmynter på samkomna. Og i brøvene, og jeg som kom fram i Efesusbrevene. Og det ene er at vi er i husgods, og det ene er at vi er likam Kristus her, og det tredje er til at vi er bror Kristus her. Og her blir nesten alt sterskere enn hvert annet. Så som jeg har hukset til måneder midten av vi er husgods, og vi er likamannsere. Her så er det så løsende at husgods taler om helgedommen, om tilbyandene, og til forhold som vi har ved Herren på Tammadan, men likamen tåser om eller viser til praktiske, til arbeid som må gjøres, bare andalt og tøymeligt, ut fra likamen Kristus her, hver vi er henter og føtter hans her, og vi er mor hans her. Og på Tammadan så kommer, så verer til verste gjørst som han ikke har gjørst. Men så kommer det siste, til fullkomlige, mest intima som finnes da. Ja. Det er bror og brukkammer. Ja. Og han tåser om det her, om huset i Efesus 2, og vi jeg kan lykke lese kanskje til det som han sier her, det er røylig godt. Han sier her at han sier, tid er det ikke langt fremmande utlendinger, nei, tid er det samborgere henne heilagre og husfolk gods, tid som oppbyggt er av grunnvødlige apostlene og profetene og hoddensteiner i Kristus Jesus sjølver. Og så sier han, i hånden vil alle bygninger sammanbunden og vekser til hele tempel og i Herren. I hånden vil eisne tid byggt opp vi hinnom til bostadgods i andan. Og det gamle, det var jo til at tempelet var en bygninger vi altare og alle tøys var ui, og det aller heiligste her. Og folk kom så her til, men ta nødja. Ja. Det er at vi som er i folkanser, at vi er i bygningerne, og han bor i oss. Ja, altså, det er... Det er så størst at vi tar oss først, vi har fattet. Ja, og det han sier her i 4 Korinthbrev 6, så vet at det ikke at det er det. Vet at det ikke. Ja. At det er det. Husgods, vet at det ikke. Tempelheilig antans. Tempelheilig antans, som går på i. Og at det er ikke det greit nå. Det er det dørskjøpt. Er det tog god og lika med tykkere. Så at det er helt enn standande. Men samtidig, som jeg har hukset om Josef, så har vi hukset om en annan mann som, tar det ikke akkurat som oppgave, men det er løykjast, og i hukk på det. Og det er Daniel. Navnet kjater. Ja.
Och särskilt också om satta kapitel i Daniel. Och för mer hever han varit en ett lantarmal att käin oj tajt och ser han färre jag någon röntenar och han vill sätta högt och hackre ja kanske någon här och i Babel och han ändar alltså så högt som det kan ända samtidigt som han alla togna över dessa här under männen som var undan. Och jag tänkte bara läsa det här vid Daniel. Alltså det är bara så en standande bara läsa det. Då Darius alltså taknar sig sett i rujt 120 jättlar. Tar skulle bygga om allt rujt. Og iver tar sett han trutjar iverhavdingar. Daniel var en torra. Og fyrir taimon skulle jattlaren gjera rockskaps og kongren ikke til heie. Men, beina vi, men Daniel var donaligere enn hiner iverhavdingarna og jattlaner av og at høver ante var i hånden og kongren hei i hova sett han iver alt rujt. Alt. Nå kan han ikke være akkur. Hesen her som började vi vara till som fanns sport om han kunde släppa av fra efter mäten så kanske någon och dricka vin så honom och han tar det ettla han som han sporte men så kunde han pröva att toucha det här och så var det som öster avska i det att han blev till att vin 4 minuter mer I 4 minuter til jeg ville ha lagt han sinne. Tog at han drutje nærkast, som han langt til fyrir løvne drutje, og avvirskar han. Ja. Og så bare nekker jeg hokse om, mæteren. Og så opp det sånn her, som røkte han, at han sa bedre ut enn alle sine. Altså. Og vinner ikke han løsene, tar drutje da. Ja. Altså, det en standande støyring, altså. Det stender jo en vers, større at støyra sinnesøynen at det kan stå. Altså. Og her han inne i Atøy som hever Atlantløytningen. At er Herren med, så hendte mer ånd. Og til vers som stod at han var akkurat at det her, og i 4 Petrus brev, kapittel 3, en underfått kapittel som Øystein taler om et innere menneske, et adulta menneske i hjertens, som vi snakket om i Jan, ja. Og her stemte til at hver tann og kan gjøre at det kan ilt omtid øyen for noen gava. Og det til verset bors ur øtlånesen her, perlen av utsagnen fra gode til akkom. Hver tann som kan gjøre at det kan ilt omtid øyen for noen gava. Ønsken. Nei. Det kan ønsken. Altså at et så stort landamal i møyne og løyve, og mest jo i det, og med en jeg, hatt det som alle tøyene avstøytet tja hånden som ikke vil at vi skulle høyre hånden til, som elsker jokken og gav seg selv for jokken, og åkner seg akkurat like. Ja. Ja. Ja, det er det. Jeg husker her, det som er sagt om Daniel her, det så eisen det som forklarer det her ved Josef, ja. Ja, det er det. Han sier at men Daniel var donaligere enn hinner iverhøvdingene i Jatlander, og så kommer forklaringen, av tog at høver ante var ui honom. Og det er det samme vi Josef. Vi vet ikke akkurat hvordan, tog det virker etter man kan si at måneder mittlen Josef og Daniel at Josef, han lever årenlåna. Ja. Daniel lever underlån, ja. Akkurat. Men for boar det så galtande at her lever, altså Gustus ser åren til han ikke sattmalen, åren Jesus, ja. Og åren heilig anden. Men sjåvan til heilig anden var jo til sted, men det var bare galtande Gustus under lovene, så at det var bare prästren och profeteren och konger som hade de här salvingsna vid hela andan. Det var inte några personer ut i det.
Och där skulle så vara att här som var mittenli i mitten god i himlen och människor av jorden, ja. Men vi då nu just satt mallan så har vi ju alla finns hela andan. Men här ständer så att det har höver anti i honom och det förklarar helt om medaljen. Ja. Och det säger jag jag satt av verset. Du satt i Jesu män. Ja, vi finner inte klea hända Daniel 4 utan så skulle vara vi finner det och i Guds dorskan hans är. Det är ett vers som säger när om att det är som att levende skriver och görs det torra. Ja. Och jag var inte säker vad det är till alltså skriva och görs det torra så Sier Guds också där i Rombrand. Jag sa utstånd Jota kommer här, ja. Att det ständer här att ja, och i Rombrand 2:15 är det den ständer, ja. Och Rombrand 2, man ska inte tro tog att det här står i Rombrand 2. Alltså, då här vet han till att hvis vi dömer det här som vi ska la ut till att döma så är vi inte alltså vi gör något lagt vid det egentligen. och så säger han att loven är skriva och görs det torra. Så också där till att det här och i 15:e versen och i Rombrand 2, ja. Vi visste också om sambandet som Rombrand 2 skriver i, som är inte att man är in och nu, va? Men alltså, han säger om det här att då tar jag höjtningar, alltså det är så vita, Ja. som inte har lov. Av naturen gör att det som loven säger, och tar, utan att ha loverna, ser själv hon lov. Det är allt uttrycket. Och så det som kommer attarna. Tar visa ju av versklovarna, skriver och görs de torra. Øysten sannlig skal torra vittnar, og hoksane skjøyna mittlen klea, et øysten verja hver gjæra. Tant det god skal døme tolta seg menneskene etter evangelium og innom ved Jesus Kristi. Jeg må si, jeg venter nok så ofte atter til at det er så tror i versene, for meg selv. Da jeg føler kanskje til at jeg har skrivnet vel akto på at jeg som bæget Josef og Daniel. Det så vel at alt jeg har hova han. Om det tøya anten her og arbeidsstøtt, han lever alt jeg ber for jokken. Altså, jeg vet ikke, jeg vet bare til at det må noe løyve er det så størst av vera antallige personer at han har herren og til. At jeg har ikke lyst til en som jeg har med det så tror jeg. Jeg har sagt Timotheus fra kapittel 3, ja. At om Guds menneske, sånn. Akkurat, ja. Ja. At adressen, hvis jeg nå bare sier det på en fram, adressen tja brøven, altså, og i brøven Guds menneske. Ja. Og til mennesker som vi tar seg om og Johanne, som alt godsbarn i, at det er skapningen, altså. Etter hva vi som nevner, Kristi lika, etter husgods og alt det her, ja. Som vi ja. At ta et og skåer, som Jakob sier, en fullkomne lov frelsesens, og du helder av i tog, så du ikke vil glemsk og høyre, altså. Som Josef ikke vil og helder ikke Daniel. Men gjør verksens. Og du kan ta en person av en lovene, og en underlovene, og få en så underfulla mynd av en menneske som lever fullkomlig rolig, så han har god til å gjøre det. Og så ringen, tøyen, omstaven, og nekvar øyelig å kontrollere, altså. Som det nekvar stedet har noen det øysene. Jeg bare må si at jeg blir undre. Det som jeg gjerne, la meg bare lese det på en av veien, det sier alt, det her 4 versene i 17 Timotheus brev, og
kapitel 3, ja, och det tror i första versen, ja. Han säger, men vär to, oj toj, som to hever last, og som to var en sannförder om, to last jo kvar hever last til te. Og det hele anten, altså. Ja. Det er ikke nive. Og du kjenner fra battene av henne høylov skrifter, som kunne gjøre at det er vysan til frelse. Vi trunner av Kristus Jesus. Altså, det var åttan for alle tøyene, sjalvor. Det er bare den kraften som fører i gang vi til. Og fra battene av, va? Og så sier han til at alt skriften er innblåst av gode, og er nyttelig til lærdom, til sannføring, til rattløying, til oppfostande rattvis. Så sier han, så Guds menneske skal, eller kan være fullkommen først for jeg gjør alt godt verk. Og jeg blir omtrett av Guds menneske. Jerry er sånn som til mennesker vil ha med å gjøre, så Jerry er en av tjene så, fire ødel. Og i Kristus. Ja, det er Sant? akkurat, ja. Ja, Det er det. så etter, ja. Ja. Han sier det på henne maten her, ja. Så gjør han okkon ikke passiv. Nei, slett ikke. Han faktisk gjør okkon aktiv, eller det er det som han innskjer, ja. Og her som han sier at ja, så Guds menneske kan være, eller kan bliva fullkomme, først for å gjøre alt godt versk. Ja. Så jeg tykker at Guds menneske og i hese føren, det smelter sammen, vi tar nødja skapninger som bor i okken, og så okken sjølva. At det til sammen er Guds menneske. Det er det. Ja. Øystene til han som jeg har ångat til sagt alltid. Men han mynteløgjen som er i Guds menneskene, Atlant til menneskene, til han høver likam søns samkomne, Kristus, ikke? Han som er høver kone sønner. Og det er den kjønnelige mynden, den mynden er ikke kjønnelig, altså. Hun er i andan. Altså, den mynteløgje som du mester ved kvarst, er iver her som godsmenneskene. Da Herren vil heva neka gjørst, som ønsken er i rom tjånen. Altså han sier til Rambran 5.5, ja, vevnen gjør dere ikke til skammer, tog kærlighet gods, er uttalt til gjørst noe, vi har antan som giv noe ned. Og han sier til at vi er smøyhansar i Rambran 2.2, skapt oi Kristi Jesu, til gavverk, som gått fram han ontan ulagt til røyer, at vi skulle leve taimon. Altså, for er det at jeg skal være oi Jesu ned. Jeg ser veldig drøvkraftene av gjøre nå i det. Ja. Det er fantastisk nøye da. Det er helt sikkert og visst tror jeg at hva er akkurat låter annars? Anken? Nei, det er det. Vi husker om akkurat låt her og i heimen nå. Ja, anken, det er anken vel. Nei, Nei. tømt. Fullkomlig Ja. tømt da. Tror at altså man tar man går så her uppleva disse her fittlingsna og sannleikene av ødles nere, så er man bare så avmedelig takksammer for det til nøye gods som er givende. Til at man får løyve til å være en pastor av oss nere, altså. Og himmelen sier, så er det altså all eiende samme retten, all eiende samme mulighetene. Og jeg tror ikke ordentlig, jeg tror ikke ordentlig plassere meg sjølven her til at jeg har nærmere som helst fortjent. Slett i behøver ikke, altså. Nei, men det er nettopp det som er så godt. Det er godt, vet du, eisen, ja. Det setter dere noe lykke. Og æsne sangen som sier, «Tamt og øye løy vi er av folten, åttan Jesus er det ikke verst». Akkurat. Altså, bare hans i årene her, Ja. ikke verst. Ikke verst. Ikke verst, ja. Ikke verst. Men med grunn til, det er ikke verst. Så er det tømt. Og det som er tømt, er ikke verst.
Det är det. Och ta oss också om att det här löve, att det är Guds löve, att det är Guds människa löve som han omtalar. Ja. Att det här avvaks bäge för tøyna som är nu, och inte minne så tøyna som kommer att han. Men ett löv som är avkvätt från Kristus. Ja. Det som inte är i Kristus. Det är hettar. Det är, jag har också sagt det förr, det är som att äta sädäpple. Och så är det livet. Så det är värt det. Men fettelig kveitekotten i hjørnet. Det var allt det här som skulle geva så om ett eller folk alltså. Hvis det var hjørnet. Nettopp. Hvis det faktisk ble offret. Ja, ble offret, ja. Og øyne, det som man sier i tidsbrand 2 og 11, ja. Han tar seg om at nøye Guds råpen ber alle mennesker til frelse. Og hon, nøye Guds, vener okken opp at avnokta godløse og verallige gynter, livet samlige og godtelige og i heimen som nu medan vi väntar att Herren ska komma. Hon åpenbara alla människor och hon vänner och hon alltså det du läste så ger hon det. Som jag ofta spyr med Herre upplever det alltså upplever jag det. Hatta min lotor i dagliga livet att liva och i tog anajen han som väntar med. Ja. Det är just inte en löt ju jag vill göra. Tog att inte tog det stänt lockon men tog det stänt till han alltså. Ja, det stänt till han. Ja. Det han säger nej mot och är så av metall alltså. Men ofta tar och vet lika som inte sitta så alla så i ekviliga intima samtal som vi gör nu. Så känner du i samtalen, ta tala av dig samman till som 8 års herran. Och för i Asien hans har skrivit minnesbok av dig som också om han. Tala samman och också om han. Och så snackar han om att det är han så ut i universum så ska det spärra dig. Alltså, han hade det gamla testamentet i Malakias, det sista profeterna. Men bara Daniel, alla lötnar vid av sittes hållas och samtala. Jag tar inte att säga kvar låter vi vara bättre än andra, men i månader vi har det smakat bättre och bättre. Akkurat, ja. Bara är inte lätt att ha frösting för in som säger till nej, jag hade bara näka som du själv var helt, alltså att det är inte ojas. Jo, det tog i år Kristus bor i rysle med lockare så för jag vet att synja och spel i äntligen görs nockare för god. Det är inte för människan. Så han här som för allt att spela samman. Ja. Och i sådana lika med som akkurat lika med en mynd av i hela tiden alltså. Så han är bara ett likam som sträcker till allt. Men vi tar våra egna likam som vi kan nöjta till att bära honom fram som ett livande höjla gode damlet offer till dömes. Ja. Tog åker antal augustiskan rampravtal. Och inte bara när som hänt en öld, men vi är omskapat i ändå något sinnes åkara så vi kan röjna vad vi vill se. Och nu röjnar vi det. Ta gåva, ta damliga, ta fullkom. Därför alla Daniel, han får från att ta gåva till ta damliga. Och må sant till ta fullkomna. Men lejen bär och i leveböld. Ja. Ja. Men leven är kunde jag inte göra. Det angel herran som lät munnen efter. Alene. Så. Ja. Ja. Det akkurat det. Men du är också om att det här om lika med jag hade så helt en standard flott förklara det här. Han säger här jag läser från vers 14 i fjärde kapitlet att så skulle vi ta inte långt över av böten och låta dem kasta och räka här av varje lärdomsvinte, tölt, eller lumpa av snilt och människan,
vi svigabrøkene vittlenar, nei sannleikan og trygg og i kærleika, skulle vi da allan hatt vaksa opp til hansara, som høtte Kristus. Og så sier han, «Tog ut fra honom, ver alt lika med saman bonte, og saman knutt vi kvarjum bandi og han djever, og såleis vekser til voksen som likam, til oppbygging og kærleika, alt etter tarre virskan og tilmålt kvarjum parste fyrir seg. At det så, at jeg kan sia så nekv på så få år og få setningar. Men dette sier okkur alt om hvordan høgt han hever sett okkur. Hvordan dårst han hever kjept okkur til det ene, men til at han virkelig under okkur enn sluka tilvær som her. Men det ganger ut fra høtten. Det ikke några vidtøker som en samkomma eller kyrkja kan hava, og så skal vi røyna ut fra tog utanfra livet opp til det. Nei, det noe helt annet. Det bond, han tar seg om å være samanbonden og samanknutt, vi får jo bandet som han gjør, og såleis veksa. Altså ut fra tog som han gjør, ja. Ja. Og det tykker vi øyla viktig at det kommer mer og mer fram. At det er hilde fram, så det at vi som tryggva kunne bli mer tilvita om hva han atlar vi okkom. Hvordan han ikke slipper å bruke okkom, utan å visla for så vi stressa vitta. Alt det som hever vi hansare verska gjerra, det kallar fra kvillene. Og tog sabbateren i gamla sattbanen, han sett så medelig høgt. Så det var det opprunalig utgangsstøy som mennesker var skapt til. Mennesker var skapt til kvile og virka og i kvilene, ja. Altså, jeg husker jo meg jeg ser så missalt av myntene av en iverhavtingene, jo jattlene. Ja. Det var bare øyn som ser pura råligere. Og jeg har ungan ampa av noe. Jeg leser fra hver skjei og i Daniel, bare for jeg viser at det. Så toste henne i iverhavtingene og jattlene inn til kongen og satte vi han. Darius kong og liv i alle ræver. Og alle iverhavtingene rutsens landstjører, jattler, rarer og landshavtingar kommet avsamt om at kongsbå øyre vil give strengt forpå at hvert han som i 30 dager byr til nekran god eller nekra menneske utan til tøyen kongen skal være kastet av leivbøl. Kjev tøyen og kongen slukt forpå og leta være gjør skrivlige. Så til etter tar det obrøytelige levemetere og persere ikke kan takke statt. Og Darius kongen leta skrivlige hetta forpå vera give menn. Vita sama, som Daniel fikk av vita, hetta var skriva, og sett opp foran inn i huset. Her han i kjælesøynen, åpen vintdeg, og vi venter mot Jerusalem, og trutja for om det en fattlande knæ, og i bøn og takk for Asjan Guds, just som han heier gjørst av vår. Har han ikke en med over? Det gode. Ja. Altså, jeg vet ikke hvor jeg hatt over. Jeg vil spalt seg inn og vinne sal. Jeg orsker ikke enda av disse kapitlene. Det er jo omgang jeg orsker. Jeg orsker ikke å lese det. For jeg alltid det så rævelig. Det er skrevet av største jeg nyr og allt det som tar Atla Daniel til å komme av selv. Ja, det er det som er møgnen vi, altså. Ja. Jeg har ikke lest det. Jeg har alltid vært øyelig vekkfemmer i fyrjes ned. Ikke bruker for sterk år til det som man vet vannlokka kjøre. Det er ikke det som vi kallar det til. Nei. Men at det er en øyelig rønt. Ja. Og så kan man huske og spørre til at han klarer seg røntene. Ja. Og det er sikkert vi bare et svære på det. Ja. Og det tog at
Herren bliven honom så dyrabär att han kan inte huxa sig en tillvärd utan han. Så må det bara vara som det är. Men huxa som kanskje. Ja, kanskje nesten, ja. Da konkren har detta. Han ekveliga tonkor og for å huske om hvordan han skulle frelsa Daniel, lykka til saulen tjekk nyer, rant han å finne ut ved at hjelpe honom, men så tostet der inn etter, og tar det å fenke han, Ja. Og huske der til to, at misbruka lauer til å fettla en mann som pur avsikker, og livet til livet han skal liva. Men det gikk ikke, tog han var alle tog inn øyen for det gode. Han var omkatt øyen for at jeg tok at tar og få tar fram i ratten. Han stod til svars. Han er omkatt lot i nøkron. Til at han løyve er så ikke, og i Daniel. Ja. At jeg hatt det sikrande løyve. Ja. Och det som han kommer att känna. Det som han han eier usar. Ja. Och vet fullt ut. Ja. Att det är inte som kan sätta sig in av tog. Det kan ikke. Nej. Och jag tycker på en eller annan måte så vi alla att komma till jag vet inte vad man kan säga. Ja, till tillvitarna här. Vad betyder Herren för mig? Vad betyder det att lov för mig? Ja? Alltså ta i också om att det så många år vi av kom samman och ända från vikna och i lenten det var nu att det här i morgon ett år färdig, ja. Samma det mycket det ett mycket morgon. Och uppleva det instrument och i to ärsta och snöje. Nu säger typ uppleva att det här instrumentet, det livande världarna, Ja. som han omtalar så otroliga väl och i Rombrand 12. Att bära honom fram likam som livande, höjlagt, gode, damlet offer, tog heter antaliga gosterskan okkar. Og ikke bæra knæsmennene alt, men være omskapter, vi enter nødjan sinnes okkara, så vi kan røyna hva vilje hos er. Her har vi alt konsept. Ja. Og bedre kan det ikke være. Du finner ikke bedre. Og dette er sannløyden. Ja. Ja, det men det finns helt inte bättre liv än det som vi fyllt av honom och skall det här så må vi vara vi må faktiskt vara villiga till att ge oss själva upp. Ja. Och det betyder inte att vi vara bläcka ut och allt möjligt som vi inte vilja. Det är som hade nästa tryggande människa har haft det. Jag vet inte hur det är nu, men det går så att jag var yngre så hade det var också helt till att hvis vi går her for jeg var rett i liv okkara, så får han be å gjøre ting som vi slett ikke var interesseret i. Han har sendt oss stø her som vi slett ikke vil til. Ja. Nei. Men det er slett ikke så løst. Nei, ikke ferdig. Nei, men jeg hadde tid til. Ja, nei, det er ikke. Det er mennesker som gjør oss iver til Herren. Ja. Og gjør hånd og løyve til å være Herre og i løyvene. Og faktisk ikke gjør nækka, altså tar ikke på det store stien i okra løyve, altså Geranstavn det som han ja. Men han så eisen en pastor av det hele. Men leter han släppa att leia, av være leiter av hånden, det slår ångande feil. Nei, det kan det ikke. Det gjør det ikke. Det kan det ikke. Men nu er 16 år eldre enn jeg, og vi kom til han alder hver, eller kom til han alder som 2 år stod ut, har vi begynt på disse samtalene. Ja, passer det. Og vi kunne bare vittne og si at när har vi falt av sviktene av Herren? Ja, han kan det. Han kan det. Ofte han falt seg sviktene av åkken, av Mergos, men han svik ikke kan det. Nei, det altså, det stender jo til at kjer ikke veldig andre godt sorg i Vestbränna. Ja. Og så legger han til at hånden som tid var innsiklet vi inntil enterløsninger der.
Alltså det är inte bara ger honom sorg och så ständer han här för närmare och nöj. Han är till ett insiktle till ändolöska det. Ja. Så, ja, vad ska man säga om det? Och jag vet inte hur släkt det kommer nu, men jag tänkte här på att det här som ständer i 4 Petrusbrev, tror jag. Han säger här i vers 8, samlas till koner vid till kräkna vann och till 24 att enda tar och inte vilja akta året kunne være vunner 8 år vi ät för konosøyna. Ta I tar suttja røyna apotekara og gjøtta. Etter mynten av samkomn. Ja. Ja. Projetekara ver ikke det utvarstes. Flatter av hon godstas, etla klei, men dulta menneska I hjertans vin og spek for stittlanta og for gongelig om proje som god I ekvelige døyrabar. Och så nämner han så här och så säger han samlösa män livet vet jag samma vi kan tycka som vi nu vajkar och illäte och höjre det här vi till att här vi är samarvingar till nöje lufsens för jag böner tycker skulle inte vara hindra er. Och så får han in ett här som nämnde Jan jag vill samsint samlojande älskade bröderna vill miskonsom emjuk og løn ikke helt for helt eller ha for å ha noe tverst mot sikne, så det har vært kallet til at vi skulle arva sikning. Og så kommer det til, at han vil elske løyve. Og så gavar det halte tongkesøyene fra Ytlån og varensøyene fra Tellasvik. Han vender seg fra Ytlån og gjør det godt, han søker fri, og stevner at rånen og eier herren ser iver henne rettviso. Og eier han ser vent til bøntorra, men Asjon herren som møtet honom som gjør det ilt. Og hver det han, og jeg kan gjøre det ikke ilt om det øyen 4 innom gav. Men så sier han allikevel her, og I 14 dør, at skuldetiden og lige for rettvise skuld, det til sjæl. Her vi ångan 8 for honom, og vi ikke rett. Nei, halvtje herren Kristus og gjørsten tikkere, og vi alltid til røyere, verja tikkum for øynene og kvarjon, og vi krever tikkum til råkska for vevnene som uitikken til vi spekføre og etta, som teg hava gaua samvisk. Så teg som lasta gaua etfortikkar I Kristus kunne være til skammar ut og som de bekdala tikkum fire som ildgjera menn. Tog betre a loja for gaua nabbord om så vilje gods enn for ringkan. Kristus døy var sin øyna for sinter, rattvis og for jauratvis. For han kunde løye og kunne god. Han løy deian I holdt noen, men var gjør livet I andan noen, og så framvis. Ja, det en utrolig frigjør I Herren. Lett dere njøta. Ja, det helt sikkert, altså. Det helt sikkert og visst. Jeg vet ikke hvor jeg ble vi å komme, men at som her vi så sprau nå. Jeg kom bare vidt. Men her, han enda det her 4 kapittel. Du leser det her, eller siterer det her, gjør ikke hele andre god sorga. Og her, det stender midt inn I midtelen, går så vidt eia være og ikke være I fri hver nøren. Verset fram undan sier, «Angen olykkelig tala kom til knamunne, nei, slik som gå til oppbygging som nå tarvar, så de som høyra kunne få nei vi henne. Så kommer dette, gjer ikke heile andre god sorg, kom som til innsikla vi til endeløsing av dagen, alle baskleidje, alt ilsene, alle vreie, alle gengur, alle hoan, være lengt fra tikko, someleis alle ønskaper, være ut hans det gå kvart vi anna, miskun som så til fyrirgjeva kvart øron, eins og god hever fyrirgjive tikkun ui Kristusa. Og så sier han, nasta verset her, første verset I 5. kapitlet, «Være tog etter fylgjere gods som elskar bøten, og livet og I kærleika, eins og Kristus elskar I okkon, og gav seg sjálvan fyrir okkon som gav og offer til tokkalian enka. Og så kommer han inn på myskre og alt det her. Men så fer han, så kommer han inn på det siste mynden her, som vi tar seg om I begynnelsen.
Att här att husgods och likam Kristusar och så att här är bror Kristusar. Och han här säger han så ver först öron undergiva och i åtta Kristusar. Det kunde leva som han menar att det är generellt mitteltryckvand och det är sjån det är galtande. Men så kommer han bant in och tid koner ver tycker äkna man undergivna som herran och tog med höv koner synar ens och Kristus är höv och samkomnar. Han som är frälsare likansyns. Ja, ens og samkomman er Kristus undergiven. Skulle eisen konar i ødelen være monosun undergivnar til menn, elsker konar tikkara, ens og Kristus elskar i samkomna, og gav seg sjálvan fyrir hana, for at han kunne halka og rense hana vid vattenbanen i årenon, så han sjálfur kunne leia samkomna fram fyrir seg utord, utan plett, rukk eller nekas lukt, nei, at hon kunne være heiløv og lydaleis, og fyrr tørt jeg slett ikke lese til harst, altså, tøyene det, han er jo ikke til at det er ojavnstøva, kan man si, at det er jo alt er javnstøva, men dette har jo en andelig antydning, først og fremst, da. Og han sier, han legger så at seg her, at så leies er mennene bundner at elska konersynar som sine egne likam. Han og elskar konersynar, elskar seg sjálvan. Aldri har jo nekkar heta sitt egnhold når han føyer til han og har omsorgan fyrir tøy, eins og Kristus gjer vi samkomna. Tøy vid og limer likams hansara. og nu er vi inne i noen helt ørene etter her. Hvor skal bestemme? Er det mævren? Er det kona som ofta sier sin forhandslig? Er det hon som har buksnar på eller også? Er det hon som skal råa i hva skap skal standa? Hva skal hade inte vi täger. Alltså här som kärleike räver mittel två. Här flyter allt pura naturligt. Ingen huxar om kvar i hever ta första eller det sista år eller kvar bestämmer. Men allt gånger upp och en hackre ända och det brukar han som en mynd på det ändaliga. Alltså det ultimativa samfället vi mittlen Jesus og samkomna. Det er det samme forholdet som mittlen mann og kone. Her som det fungerer i kærleika. Og det er så det. Og her er vi ofullkommen på en måte. Men han tåsar om en fullkomleika, en fullkomna kærleika som styr upp om allt. Altså. Han kan ikke samme luktas vi næka her og gjøre det, selv om han var sammanlukna vi bæger vi av elska baden og av vera en kærleksrelasjon og en tjonaband, ja. Men det som han så hever og fyr okkom, det er bare så størst at det er riktig å få år å lysa da vi. Ja, det er nekvar anlatet det, og nekvar gjerra for som det ikke for fram. Det har varit längre tog alltså. Och så är det och skulle visa det som jag var mist och i jarvart och det var så färren i samband med det hitcha. Att det är så kvinnor som var färren, det är mamma och så kon. Så är för inte en svär inte och här som ja, hon var gift vid bodja till pappa. Vi bodja till pappan till hesa som det är färden här i Klagsvik. Och hon är inte själv. Och innebär i livet än pappan och mamma. Så säger hon äka som vi har också klart för nu med vita och tåsa. Hvordan ringte å være ønskematler, og hvordan merkelig til å være ånkan av å tåse vi akkurat her, utrys. Til meg var enda sett, det var hun var egentlig sjukra og Parkinson alltid det var. Og hun røkte han alle togene. Og hun av mamma så i øysene, lukket til det sørste inne til oss her. Jeg passet han. Hun sier, det var så merkelig nå. Jeg var ønskemattel.
Då man blev så löjen. Där man ångan är snackar vi. Och det får mig på inte hjärsta. Akkurat att det uttrycker här. Tror jag att det äckliga titlar av Linte, alltså. Och jag kan godt sitte inn i en tøyvanvis og ikke sakna til. Tror jeg ferdig ut at da sa vi folk, ja. Men hver tøytninga mye det at vi og så det som tog nu over Lise, heima tjokken sjálfun, og man bare tenker det til mitt egna hjärsta. Altså, vel som en njøte samfunnet vi herran, så øye til samfunnet, med meg og kona, att vara sammanhållt som akkurat samfunnet, saman vi Herren. Ja, akkurat, ja. Och det är en och var med vår, man kan också säga en arbetnad. Ja, han fär arbetna här. Ja, han fär arbetna av ja. Ja. Och det talar öde störst till mig. Inte att täcka hatta som näka som man gott kan undvara. Eller vara för jottarna. Tog att det är så nejigt att konan känner sig rockna. För jag vera av tog vidare som vi läser skriften, ja. Och inte minst ju akkon som här bibeltimmar ända ut i kjönvarp och utvarp och tåsar vi folk. Jag vet inte så inte in efter och jag har egna familj. Ja, vi har egna kona. Nu är det bara vit och hus alla nere färn ut ur hemmen. Så hade jag ölen jag också om till bötterna var då skönhet. Det var små. Och så var allt möjligt. Det var bara här. Skönhet till bötterna var här och konan var här. Vi var här. Allt gick så lätt och glatt och så framvis. Och det för allt i mitt hjärta. Akkurat det som han konan säger. Nu var hon ansvarig. Og nå mærkte hun hvordan skjøtta vær, ikke være så som han åtte å være. Og bare så krekka seg bort og ikke komme ut og så framvis. Ja. Ja, det er helt sikkert, det er man dår ikke å sette seg ut av støvna. Nei, slett ikke. Nei. Det er... Det er for sant at også at man ikke er 2 måneder. Eller hvis nu kan han ikke gjøre. Selv om det er akkurat 20 år i midten, så det skulle det. For det er naturligt at det er for. Men det vet jeg ikke til, altså. Men jeg må bare si at det er når vi går. Og midtlig går. Og at han vil antas høynen, ångkantøyner, tåsar vi akkurat av en hatt som gjør vi missa mot. Nei, nettopp. Om akkurat selv, va? Akkurat. Det er nemlig at, ja. Han er alltid han som oppmuntrar, altså. Alla tøyna. Ja. Jeg legger mest til at vi nok så ofta stender året anmenning og så at anmenna. Men verleist er at han rattar omsetning aller fleste føren er at oppmuntra. Ja. Og det gjør en positiv klang, men hit kan gjøre en negativ klang. Tøy at vi kunne bliva juka i akkurat som bøten føler seg juka i av foreldrene, minst til hetta, minst til hattar. Og så leis, ja. Men han alltid hever han oppmuntran tåna til oss. Det er faktisk verleis, og for du har nevnt, du har vært inne i Adriane, at nøyen vänner och knoppa. Det är bara så. Alltså man kan säga att det är ganska inte hattra att vänja bäge människor och kreatur uppvia. Men det är ju huvudsatt är det faktiskt bara 2. Och det är enten pushkren. Alltså enten verklig eller overlig alltså men att man brukar ta metoderna eller något annat. Og nei viskar nokre helt anna som ger nokre vi okkom som vi aldri hadde finnet fram hvis det var pushkeren som skulle til. Vi så ikke i heimen og der hos nekken land og hver og folk vil kua av dem som roa og i landen. Og takkene ble vi på hamatan, men
ta vinner aldrig falske. Ta vinner aldrig hjärsta av falske via kua og bruka puska. Och alltså på tamma det är mynt att här helt önskapen en Guds naja. Men han ger han alla tøyna han vänner och upp vid sin kärleka. För och kan göra någonting. Jag kommer ihåg som en händelse som jag har nämnt och det för ganska länge sedan. Det är gjort en runt nere i Danmark och vi en parkeringsvåre och tar låt han färra han var ullaten som en parkeringsvakt. Men månader var bara att han hukte jag för bilar stå och lolja. Månader var så bara att han steg 4 legenda båta. Så lei han en 500 kron seil under det. Så lei han en 500 kron seil under viskarna. Och så filmade jag reaktionerna till folket att det kom till bilen och de flesta visste att det var för sent och att det hade skiftat och det var parkerat och det var jag vet hur det hade känsla av att man kom för sent till bilen så gick man lika när hon viskade lite och lika när här så vet man så är hammaren fallen. Men här så fallet kom så ett akkurat och tog det upp och hukte. Och det blev pura paff att det så en 500 kron seil istället för en båt. Och det bröt det så fallet alltså till alltså det blev det för spoila det blev glad och den här parkeringsvakten så jag gav han sig till känna och han är just av vi flera bilar och lite värd. Folk kom åter till han så som jag hade köpt konfekt och onkel köpte en vinflaska och gå i honom. Jag vet inte hur parkeringsvakter i hamn eller näkra sig serverarna som lägger böter under viskarna. För näka slukt åter. Och det är faktiskt lite bildad på hos nej hans viskar på åkna. Får vi en pusk i rocken så att inte hotla göra vad näka gott åter, men får vi miskon och får vi nej så viskar det automatiskt så att ja men vi vill inte släppa geva. Så att här kommer vi bara haskande ända vi nu en timme färden i åkon. Tack. Kan du begynna bönsa av Jörgen Paul? Ja. Gå färger tack för att vi kunde se till det han samman. En öjna för en löt och samman vi tär och kvarnöron och i sån gåva värst. Och jag har att allt ska virka till det bästa till oss själva. Och inte minst jag med som skriver ständigt i Jakobsbrevet att inte människor av tycker vi lärare tog till vita ju att de skulle få att det strängare det om tog vi snava som enkan och i sån ekvån. Jag hade detta i rannsakande också om att lovakara för att vara det samma alla stene kvar vid och en så där var sig Josef och en så där var sig Daniel och en så där var som vi tar lyser i det Nya testamentet ett underfotla löjvet och gav oss samma vid här och tjona fellavon och bötnen okkara gav och färger så tjona ei till oss och lät här ligga främst och ihåg okkara som ligger här främst och till vit. Och Herre, det är så gripande också om att det är to och tajt är to. Herre, så för löjve att bära att han avväxt som du alla jag kan bära. Tack för det. Och tack för dessa låt och tack för dessa kär som alla knytt till detta verset och som var här att Samuel och Aaron bäge föräldrar och dötter och soner och hos övrigt är våra och jag får hetta till att vara det allra bästa som näkran till förvar sent. Tack för det och tack för det ödlockare karo och i Jesu namn, amen. Og vi har sånn vers så hesen parten av hjertemål kommer at enda. Og vi færre at takka for okken for Jesper, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, og eisende Ronny Petersson som eisende teker seg av det tekniske, og så det Paul Ferre, og så Kjallvor Daniel Adol Jakobsen. En annen for 1000 takk for Jesper. Parstar som har vært senter av Iktus Sjånvarsp, der det suttja av Sjånvarskanalen Iktus Sjånvarsp på YouTube. Og
tar være eisne her som parsten kommer av å være senter av tjej, kristelig kringvarp. En annen for, tusen takk for Jesus for.